Vikingtiden var siste del av jernalder og startet med angrepet på klosteret på Lindisfarne i år 793. I en 200 år lang periode dominerte skandinaviske vikinger historien i store deler av Europa. De nådde så langt som til Amerika 500 år før Columbus og var elitesoldater, varanger eller bæringer for keiseren i Konstantinopel. Årsakene til vikingtidens ekspansjon var trolig mange. Det har vært pekt på befolkningsvekst og økt politisk makt for de ledende kongene. Økt skattlegging og ufred var trolig en viktig årsak til at mange dro ut i viking for å søke rikdom ved handel og plyndring. En av de viktigste forutsetningene for vikingenes ekspansjon var skipsteknologien utviklet i århundrene før. Oppdagelsen av kjølens betydning en gang på 700-tallet gjorde at man nå kunne rigge sine smidige, klinkbygde trebåter med seil. Dette ble snart utviklet til brede, havgående skip med en overlegen manøvreringsevne samtiden ikke hadde sett maken til. Skipene var raske, gikk rundt i vannet og trengte ingen havn, og de kunne krysse mot vinden og hadde årer om vinden løyet. Med vikingskip kunne man gjøre kjappe, overraskende strandhogg og dra igjen før fienden fikk tid til å organisere seg til forsvar. Vikingskipene var datidens superfartøyer. Vikingenes formspråk og håndverkskultur sto heller ikke tilbake for noen, med svært høyt utviklet håndverk om det gjaldt treskjæring, metallkunst og tekstilhåndverk. Imidlertid er mange av de fineste gjenstandene vi finner i gravene fra denne tiden, gjerne plyndrings- og handelsgods fra kontinentet og de britiske øyer. Vikingtiden slutter ved Harald Hardrådes fall i slaget ved Stamford Bridge i 1066. Og ved innføringen av kristendommen fortrenges hele den gamle norrøne samfunnsorden, og landet blir del av Europas kristne enhetskultur. Ok, da må vi se litt på forutsetninger for vikingtiden. Vi er i siste del av jernalderen, og kan si, jernalderen har jo da gitt muligheter til større avlinger og kan si, ekspansjon, nyrydding av jord. I tillegg så kan man si at det å bruke jernvåpen, det gir på en måte ulike lokale høvdinger større muligheter for makt og ekspansjon. Noe lignende utvikling ser vi også i skipsteknologien. Altså det har vært ulike båttyper langs norskekysten langt tilbake i tid, men nå får man disse store havgående skipene, som da er klinkbygd, det vil si at det er jern brukt. I tillegg så får vi seil fra 700-tallet, en seilerigg og en kjøl, og da kunne disse båtene seiles lengre og over Nordsjøen. Men vikingskipene de hadde fortsatt flate bunnformer, som gjorde at de kunne også ros opp over elvene. Så dette er også en tid hvor det er økende handel. I selve samfunnet, altså det norske samfunnet, så var jo da ett samfunnet helt nødvendig, siden da Norge ikke hadde noen sentralmakt. Og i disse kan si, prosessene da, så er det sånn at et overhode eller en høvding ga beskyttelse i bytte mot støtte, altså at bøndene støttet høvdingen, også militært. Og dette her ligner litt på det som kanskje har vært borti tidligere med det romerske patron-klient-forholdet. Høvdingene hadde gjerne da en hird, en hær rundt seg, som støtta de i alt. Men disse høvdingene inngikk kan si, allianser på kryss og tvers, og det skapte på en måte et avhengighetsforhold mellom småhøvdinger.
Og kan si, etter hvert da, så er det sånn at for å på en måte være en høvding, så må man utvide, det vil si krige mot andre høvdinger, eller å dra i viking for å skaffe seg da ressurser, slik at man kunne på en måte opprettholde sin posisjon og på en måte vokse. Nå skal vi se på mulige årsaker til vikingferdene. En årsak er jo denne befolkningsveksten og det at det ble større press på den jorda som var tilgjengelig. I tillegg så er det jo en økende skattlegging etter hvert som høvdingene får kontroll. Og mange valgte da å reise ut i viking, og det beste eksempelet er kan vi si, utvandringen til Island i 1870-årene. I denne perioden så er det også sånn at veldig mange småkonger blir på en måte slått av andre større konger. Og i perioden 500-800 ble 30 småriker til 10. Og dette her kan si på sett og vis avsluttes med Harald Hårfagres seier ved Hafrsfjord i 872, hvor store deler av Vestlandet var under hans kontroll. En viktig motivasjon er å skaffe seg treller, altså det vil si slaver som ble brukt og var helt avgjørende på gårdene i Norge. Så selve det å hente treller, det var like viktig som gods og gull. Og av en befolkning på ca. 100 000 så utgjorde trellene i Norge en tredel. Vi kan også se litt på den norrøne mytologien. Fordi at i den norrøne mytologien så var vold, heltemot, ære, det var å vinne og reise viking, det var på en måte store, viktige ting man kunne gjøre. Å dø i kamp og krig, det sto høyere enn å dø av alderdom og sykdom. Så det ligger noe i selve mytologien. Og det de møter er jo et kristent svagt Europa. Spesielt av England og Frankrike så var lojaliteten til kongemakten veldig svagt i denne perioden her. Og det gjorde at et forsvar mot vikingraidene var dårlig koordinert. Og for vikingene så var jo da disse rike skattene som var innenfor rekkevidde, det var jo på en måte en viktig motivasjon. Og ikke sant, disse kirkene som britter og franskmenn så på som hellige, var jo ikke hellige for vikingene, men heller lette bytter. Og det er først mot slutten av vikingtiden at motstanden mot vikingene ble bedre og bedre koordinert. Dette viser et kart over kan si, vikingenes ekspansjon i det vi kaller Vesterled. Men det fantes også svenske vikinger som i hovedsak dro i det vi kaller Austerled. Og de etablerte seg ofte og befestet seg da, langs disse russiske elvene og etablerte riker som Novgorod og Kiev. Her var det kanskje i større grad handel, men det var rus, da, som disse vikingene ble kalt, som var kan si, dominerende. Og de kom seg helt sør til Konstantinopel og det de selv kalte Miklagard. Hvis vi ser i vest, så er jo da i hovedsak nordmenn som reiser til disse øyene i Nordsjøen, altså og utenfor de skotske øyene. Du har dette Lindisfaren, da, som er den første kilden vi har på et sånt tokt. Men det er også Orkenøyene og Sydrøyene, altså nord i Skottland, dagens Skottland. Og inn Irskesjøen og til Dublin.
Men du har også da bosettinger av øyene Island, Færøyene og etter hvert også Grønland. Og det skal også ha vært bosettinger i det de kalte Vinland, som ligger på Newfoundland ca. 1000. De danske vikingene, som kanskje var i større omfang, de etablerte blant annet Danelagen, som var egentlig det at danskene bestemte over store deler av dagens England. De reiste også til Friesland og Normandie, og plyndra, kanskje sammen med nordmenn også, Paris i 924. Hvis vi ser på fasene, så kan man si det at den første fasen, det er da med utgangspunkt i dette angrepet på Lindisfarne. Det var sånn hit and run tokter, altså inn og plyndre og ta til seg rikdom og komme seg vekk. Etter hvert så begynner de å overvintre, og de organiserer seg kanskje bedre og bosetter seg. Enten overvintre eller bosetter seg permanent. Det tar jo tid dette her. Dette her skjer i hovedsak på 900-tallet. Etter hvert, som ble nevnt, så får man da, kan si, organiserte kongedømmer, som da også må forsvares. Du har eksempelet Danelagen, som ble nevnt, som da var underlagt danskekongen. Men vi hadde også kongedømmet Man og i Dublin, som i perioder var styrt av norrøne vikinger. Så går vi da til vikingtidens slutt. Og det er jo i forbindelse med da at det er et kongsemne da, som gjør krav på England, og forsøker da å legge under seg hele England. Så ruster han opp en stor hær, men blir beseiret utenfor York. Og senere så er det da en normanner, en som heter William Erobreren, som slår den engelske kongen, og normannerne blir da konger i England. Så kan man si da at i denne perioden så er det sånn at de nye kongedømmene i England og Frankrike ble nå mer effektive og koordinerte. Og i tillegg så var det også sånn at man så tendenser til kristendommens innpass. Det var flere konger, norske konger også, og danske konger og svenske konger, som ble kristne. Og da ble det vanskeligere kanskje å ture fram som vikingene hadde gjort. Her har dere bildet i bakgrunnen av en kristningskonge. Og dette her viser jo da hvordan kristendommen får fotfeste i Norden. Og nå blir kristendommen brukt som maktgrunnlag. Og som det står her, mot slutten av vikingtiden fikk kristendommen innpass i Norge. Og i kristendommen så er det sånn at Gud gir makten til kongen. Og så lenge han er en rettferdig, at han følger Guds lov, så var da kristendommens verdier langt bedre måte å kontrollere bønder på enn dette gamle norrøne æresbegrepet som fort førte til konflikter. Så nå var det sånn at kongene ikke nødvendigvis måtte kjempe seg fram, men at de da gradvis da får sin makt fra Gud. Og de kristningskongene vi snakker om av betydning, det er jo da Olav Tryggvason og Olav Haraldsson, som senere blir kalt den hellige. Og de brukte kristendommen og kristna med sverd. Men det er ikke bare i Norge dette skjer. Vi ser en lignende prosess i resten av Norden. Og kan si, i et kristent Europa så er det å
ha kristne konger en fordel i handel og annen kontakt med Europa for øvrig. Nå vil jeg at dere skal jobbe med noen problemstillinger. Dere skal forske litt på hvordan vikingtiden har blitt brukt som politisk middel i ettertiden. Vi skal se spesielt på da, ikke sant, vikingen og bondens fremstilling i nasjonalromantikken. Men også blant høyreekstreme grupper, eksempelvis Nasjonal Samling, spesielt da under 2. verdenskrig. Men også andre ytterliggående krefter i dag. Dere må gjerne da høre på den podcasten av Jonis Josef, som heter «Hva vet jeg?», som er produsert for NDLA.